Vad hände med bilen? Åkte du på oss? Att vi har 10 sekunder på hver skutt, så det drar god tid. Kanonen er klare. Kanonen, fyr! Thank you.
power at the time was toppled. This time, the military's role in Thai politics is also the flashpoint. Prime Minister Suchinda was appointed to head the government from his rank of general and supreme commander of the armed forces. This is the second time in as many weeks that 100,000 protesters faced a standoff with police on this bridge. The last time, they were dispersed with the... Ness Fargehandel. Fargesenteret på Løkkeveien. Nå med ny parkeringsplass. Eneforhandler av Bergen Malingsfabrikk i Rogaland. Kvalitetsmaling til hyggelige priser. Fører alle kjente merker i maling, tapet, tepper, gardiner og belegg. Egen håndverksavdeling. Malerarbeid, gulvarbeid. Faglig betjening i alle avdelinger. Ness Fargehandel. Fargesenteret på Løkkeveien. Nå med ny parkeringsplass. Vigo elektronikk i Øvre Strandgade 79 fører datautstyr, instrumenter, oscilloskoper, komponenter, og båtutstyr som ekkolodd, VHF, båtradio og navigasjonsutstyr. Elektroniske byggesett med videre. Stikk innom Vigo AS i Øvre Strandgade 79. Telefon 52 83 65. Hvor langt kommer du egentlig for 120 kroner i våre dager? Hos bruktbilutleie på Grannesletta får du leiebil i et helt døgn for kun kroner 120, inklusiv 50 km fri kjørelengde. Ring oss på telefon 65 51 76. Enten du trenger personbil, stasjonsvogn, varebil eller pickup. Bruktbilutleie på Grannesletta har åpent til klokken 22. Ring oss telefon 65 51 76. 65 51 76. JH Catering Finnestad AS i Pedersgaten 20 dekker deres behov for selskapsmat, koldbord, grillmat, smørbrød, cocktails og lignende, messer, firmaarrangementer, båtturer, bryllup og så videre og så videre. JH Catering Finnestad AS. Ring oss på telefon 56 12 12 eller stikk innom i Pedersgaten 20. Stavanger Akvarieforretning, Kongsteinsgaten 4, Sorsenteret på Nytorget. Stavanger Akvarieforretning, Kongsteinsgaten 4, Sorsenteret på Nytorget. Alt til hund, katt, fugl, fisk, hest og smådyr. Besøk også vår avdeling, Tropehuset i Kvadrat. Musikk.